Det å konstruere trekanter av GeoGebra kan ofte være litt mer omstendelig enn når man gjør ting for hand. Det står ofte en beskrivelse I oppgaven av hvordan trekanten skal være, for eksempel sånn som det her. Konstruere en trekant. ABC. Der vinkel. Vi ser om vi finner vinkeltegnet. Vinkel A lik 30 grader. Litt vanskelig å finne tilbake til akkurat det gradetegnet. AB lik 5 centimeter og vinkel C lik 45 grader. Så ser det kanskje litt greier ut. Vi kan sette den her bort. Jeg ser jo at de har tegnene mine for vinklet ble helt feil, men ok. Vinkel A skal være 30 grader, og AB skal være 5 cm. Det som ofte litt knotet når man holder på med konstruksjoner av trekanter, firkanter og geometri, det å finne ut hvor man skal starte. Jeg vil prøve å starte med å lage linjestykket AB. Jeg tar linjestykket med bestemt lengde her på 5. Så kan jeg lage vinkel A som på 30 grader. Satser vi på at det mot klokka, det var korrekt. Så lager jeg da en linje gjennom to punkt, fordi jeg vet jo ikke hvor C vil bli liggende. Sånn. En eller annen plass her vil C ligge. Det man kan legge merke til her, det jo at to av vinklene oppgitt. Vi vet ikke hvor C skal ligge på denne linja, så det jeg vil anbefale at man regner ut hva de to vinklene her blir til sammen. 30 pluss 45. Og så siden vi vet at summen av vinklene I en trekant alltid skal være 180, så kan vi ta det tallet vi får da, og trekke fra 180. Hvis vi tar opp en kalkulator her, kan vi først plusse sammen de der to vinklene. 45 pluss 30, det lik 75. Da tar vi 180 minus 75, og da får vi 105. Så vinkel B her opp sånn skal være 105 grader, og det jo med klokka.
Så hvis den nu går på vinkel igjen, sånn og sånn, med klokka 105 grader. Ok. Så får jeg punkt her oppe som jeg kan bruke til å finne punktet C. Hvis jeg går der og der og lager den linjen her, så kan jeg etterpå ta og lage skjæringspunktet mellom de to. Så hvis jeg går nu her, tar skjæring mellom to objekt, den og den, så finner jeg punktet C. Så oppå det her da, så kan jeg da legge selve trekanten ved å trykke på den, mangekant, og gå riktig vei rundt her. Etter at det jeg har gjort, så kan jeg jo skjule alt av konstruksjonen her. Men vi skal i stedet bare måle vinklene inne i den trekanten vi har. Og voilà, så har vi da på den trekant som vi var ute etter. Vi kan også måle for å sjekke at den her riktig lengde på, og den 5. Vinkelen her da 45 grader, sånn som den skulle være. Vinkelen her 30 grader, sånn som den skulle være. Og den siden der 5. Det et eksempel på hvordan man går frem for å konstruere trekanter GeoGebra.